Martin Linge hadde eksamen fra befalsskolen i 1915. Han var skuespiller ved flere teater i Oslo og deltok i 1940 som ulønnet kaptein i kampene i Romsdalen, der han ble såret. I Storbritannia ble han knyttet til SOE allerede sommeren 1940, og da det første norske spesialavdelingen ble opprettet, ble Linge sjef. Han deltok i raidene mot Lofoten i mars 1941 og mot Måløy 27. desember samme år. Dette raidet, som vi nå skal se nærmere på, ble også hans siste.